Ja, da det min tur. Det ikke akkurat om Guro gjorde noe enklere for meg, men jeg skal nå si litt om kultur- og oppvekstområdet. Og som ble sagt tidligere, og som vi har sett flere eksempler på nå, så er det jo en nedgang i antall barn i fremover. Og jeg husker jeg sto i en annen forsamling og la frem disse tallene her, og da var det en gammel dame som reiste seg, og da var ferdig, som sa hva kommunalsjefen tenkte å gjøre med det da. Og det tenker jeg er å tillegge kommunalsjefen et veldig stort ansvar, hvis jeg skal få ut og øve med befolkningsvekst. Men det er klart jeg kan ta det litt sånn i lunsjen, eller noe sånt. Ja, en utfordring. Jeg skal også begynne med denne som vi har felles i planene som vi styrer etter. Og ser jo her at den som står øverst, det plan for helhetlig oppvekst. Den ble vedtatt for et drøyt år siden. Og er den tilhåndaplanen som på en måte ligger som overbygning for alle de tjenester vi leverer mot barn og unge. Ellers så kjenner dere igjen flere av disse store, kvalitet i skolen for eksempel, som har blitt jobbet etter i mange år, og som er, hva skal vi si, revidert og rullert, og som det har blitt jobbet kjempegodt etter i mange, mange år, gitt en veldig tydelig retning for skolesektoren. Så hadde vi en plan for fremtidig skolestruktur. Der, det kommer jeg tilbake til det når det gjelder skolestruktur. Spennende også dette vi har nå gjort innenfor skolefritidsordningen, som har sikret en kvalitet også i det tilbudet, som er viktig for mottakerne av disse tjenestene. For her har det variert veldig fra SFO til SFO. Da har vi fått en standard som gjelder alle skolene våre. Og tilbakemeldingen på det, både fra elever, foresatte og ansatte, har vært veldig god. Så er det også en kvalitetsplan for barnehage. Og så er det disse andre som noen av de kommer tilbake til senere. Trekker fram kulturplanen, som nå ble vedtatt rett før sommeren, og som gir viktig retning nå for kulturområdet i Larvik i årene fremover. Store ambisjoner, og kultur trekkes fram som en viktig element i både enkeltmenneskers liv, men også i samfunnsutvikling. Dere husker sikkert hvilke virksomhetsområder som er innenfor kultur og oppvekst, men de er da listet opp nederst der. Det er skole, barnehage, barne- og ungdomstjenester, kultur, idrett og fritid, og Larvik læringssenter. Vi har noen planer som nå er i prosess. Rullering av barnehagebruksplanen. Den kommer nå til politisk behandling nå i løpet av høsten. Og vi sier noe om viktig retningsvalg for barnehagesektoren fremover når det gjelder blant annet struktur. Rullering av kvalitet i barnehage, så er det viktig i forhold til dette med digitalisering også i barnehage. Leseplan for 5. til 7. trinn i skole. Så har vi jo den fantastiske satsingen som vi har gjort i Larvik når det gjelder digitalisering også inn i skole, sikt og det digitale hamskiftet. Der er det også en plan som skal rulleres. Rullering av kvalitet i skolen, og så er det da på nasjonalt hold innført nå en ny læreplan, som er viktig selvfølgelig også for vår satsing fremover. Og så er det jo det vi vet om resultater og utvikling i skole er veldig avhengig av de lederne vi har, sånn at de har satset på videre også på gode ledere i
helt avgjørende for å få de resultatene vi ønsker oss. Dette plan for helhetlig oppvekst, og den peker på en del viktige, kanskje ikke så lett å lese, men jeg skal si noe om det. Som Guro også sa noe om, så jo dette med psykisk uhelse en samfunnsutfordring. Og når vi ser resultatene av den ungdataundersøkelsen vi gjorde, så har vi jo snakket om den tidligere, men der ser vi helt åpenbart at psykisk uhelse en utfordring, også for barn og unge. Det en økning, en faretruende økning, særlig for jenter, men også for gutter. Sånn at hovedmålet i plan for helhetlig oppvekst, det at i 2020 skal andelen barn og unge med psykiske lidelser og symptomer reduseres. Det andre viktige hovedmålet innenfor plan for helhetlig oppvekst, det dette som går på mobbing og ensomhet. Og hovedmålet der at vi skal redusere mobbing og opprødd ensomhet innen 2020. Det å sikre trygge oppvekstforhold for barn og unge, uansett på hvilken arena de på, det helt avgjørende for at vi skal lykkes. Da kan vi snakke om faglige målsettinger og satsinger og sånt så mye vi vil. Det sørger vi ikke for at barn og unge har det trygt på de arenaene de er. Da vil vi aldri lykkes. Da må vi sikre læringsmiljø som fremmer helse, trivsel, sosial utvikling og læring. Vi må jobbe med dette med å redusere overvekt blant barn og unge. Vi ser i dag en utvikling hvor hele befolkningen øker i vekt, men faretruende også for barn og unge. Og det har jo selvfølgelig noe med den måten vi lever livene våre på, og den måten barn og unge i dag lever livene sine på. Da tenker jeg det viktig hva vi gjør i barnehage og skole og de arenaene der, og så må vi tilrettelegge for god aktivitet også utenfor, og så må vi øke kompetansen rundt det som har med kosthold og helse å gjøre. Og det jo nettopp de satsingene vi nå gjør inn i både barnehage og skole, og få en bevissthet som foreldrene da har overfor sine barn, hvordan dette påvirker barns helse og utvikling. Så det å øke den fysiske aktiviteten for barn og unge, det er viktig. Så det dette med å redusere antall barn som lever i lavinntektsfamilier. Det jo en utfordring som går kanskje også utenfor det kommunen og vi har på en måte herredømme over. Det går på nasjonal politikk, fordelingspolitikk, etc. Men det noe av det vi ser som det største utfordringen, det nettopp de forutsetninger som barn og unge har med seg i sin bakgrunn. Disse sosiale ulikhetene som også pekt på tidligere. Så pekes det på det å ha en opplevd trygghet i nærmiljøet, som utrolig viktig. At man kan ferdes, holdt på å si, nesten døgnet rundt, uten å føle seg utrygg. Det å ha gode, opplyste områder, det peker faktisk ungdom på som utrolig viktig. Og så det noe som vi har faktisk hatt en god utvikling på de senere årene, det at andel som slutter på videregående skole reduseres. Det må vi jobbe videre for å få enda større gjennomføring i videregående skole, for vi vet at det gir resultater i forhold til hvordan folk lykkes i livene sine. Vi vet jo det at denne sektoren her, de skaper jo fremtidige skattebetalere. Enten det innenfor den utrolig viktige sektoren, privat næringsliv, som skal være med å finansiere den offentlige sektoren. Men det også utrolig viktig, som Guro snakket om, at vi får kompetente mennesker som kan gå inn også i denne sektoren som nå vokser, som vi har sett veldig, de som over 70-80 år, så blir det utrolig viktig at vi
at vi utdanner mennesker som kan gjøre en god jobb der og finansiere det hele. Vi har noen strategier for å nå de målene. Jeg skal ikke si så veldig mye om de, men dette med å jobbe med organisasjonsutvikling, det gjør vi hele tiden. Både når det gjelder holdninger, når det gjelder ledelse og organisasjonskultur. Dette med empowerment er utrolig viktig. Vi skal ikke løse problemene og utfordringene for folk. Vi skal hjelpe dem til å løse utfordringene selv, men med bistand fra oss. Det er en viktig holdning i møte med mennesker, er at vi skal snakke med og ha dialog og kommunikasjon med dem om de løsningene som de ønsker. Systematisk satsing på kompetanse er utrolig viktig. Vi skal drifte, og vi skal utvikle samtidig. Hele tiden. Hele tiden utvikle oss, slik at vi leverer tjenester med enda bedre kvalitet og effektivitet. Og vi skal jobbe med helhetlige tjenester. Det som er utrolig viktig, og som vi også snakker mye om i komiteen, kultur- og oppvekstkomiteen, det er nettopp dette fokuset vi må ha på tidlig innsats og forebyggende tjenester. Fordi at det å reparere etterkant, det er jo så mye mer kostbart enn å drive tidlig innsats og forebygging. Og så er det jo da en utfordring selvfølgelig, som vi ser, det er at det er tungt å både drifte og samtidig ha et økt fokus på forebyggende og tidlig innsats. Men i hodene våre som jobber i sektoren, så er vi nødt til å ha det perspektivet med oss hele tiden. Hvordan kan vi prøve å vri på en måte tjenestene våre, slik at vi driver forebyggende innsats. Da skal jeg komme litt inn på virksomhetsområdene og si noe om utfordringer og retningsvalg, og hva som på en måte er som disse virksomhetene ser på som de største utfordringene. Jeg skal referere til noen tallstørrelser, slik at vi kan se på en måte hvordan Larvik ligger i forhold til andre kommuner. Dette er også barne- og ungdomstjenester. Enslig mindreårige er en viktig del av barne- og ungdomstjenester. Der ser vi at færre bosettinger nå framover av enslig mindreårige gir lavere inntekter, noe som tvinger fram en nedbygging av tjenesten. Og vi vil også i den forbindelse se på omorganisering av tjenesten, slik at vi gir enda bedre tilbud til denne gruppa. Vi gjør tilpasninger allerede nå i 2018, i forhold til den nedgangen vi nå har av enslig mindreårige. Men vi vil følge den utviklingen også nøye framover. Så kommer det en ny barnevernsreform i 2020. Den er vedtatt iverksatt med en gradvis overgang til økt kommunalt finansieringsansvar. Denne reformen angir en rekke tiltak for å styrke kvaliteten i barnevernet, samt inneholder lovforslag som blant annet fastsetter kommunens økonomiske ansvar. Dette henger nok også noe sammen med den regionreformen vi nå står foran. Så vil vi også se et fullt betalingsansvar for fosterhjem og økt egenandel for institusjonsplasseringer. Men vi håper i hvert fall, og tror vel også, at dette vil bli kompensert med statlige overføringer. Og så ser vi et økt faglig ansvar med større vekt på lokale beslutninger og bedre sammenheng mellom tjenestene som gis barna og deres familie. At barnevernet er en viktig tjeneste, det er ingen tvil om. Barnevernet hadde en orientering for kultur- og oppvekstkomiteen i går, som jeg tror gir en god innsikt i de utfordringene og hvor viktig barnevernstjenesten er. Men samtidig så er vel det den tjenesten vi virkelig jobber for å kunne avvikle. Det hadde vært ideelle at vi kunne avvikle barnevernstjenesten.
fraværsgrensen. Men per i dag, og slik vi ser det fremover, så er det dessverre viktig at vi opprettholder den tjenesten, at vi har høy kompetanse og profesjonalitet i den tjenesten, hvor jeg opplever at vi virkelig har. Så er det når det gjelder helsestasjon og skolehelsetjeneste. Der ligger vi noe lavere på antall helsesøstre enn det normtallene er satt fra staten. Vi mangler vel bortimot fem stillinger, slik det ser ut her i dag. Der ser vi samtidig at kommunene nå konkurrerer om de samme helsesøsterne. At det er en krevende gruppe å få rekruttert inn i kommunen. Det utdannes rett og slett for få. Det har vært en veldig økning nå i bevilgningene til disse tjenestene fra statlig hold, uten at man er klart å kompensere det med utdanningskapasitet. Så vi ansetter noe sykesøstre i tjenestene, men ideelle er det selvfølgelig at vi har egne kompetente folk innenfor helsesøstre. Så er det krav om, så er det et stort fokus på barn og unges psykiske helse. Og der er dette med tidlig innsats og tilgjengelig personell vesentlig, og at helsesøstre har en helt sentral rolle i dette arbeidet. Så er det krav om psykolog fra 2020. Her har jo vi flere psykologer allerede ansatt i kommunen. Så må vi da se på dette normtallet, om vi har tilstrekkelig, og hvordan dette skal utvikle seg. Og så er det økt behov for hjemmebesøk av jordmor. Det er nye nasjonale føringer. Om at barselkvinner skal tidligere hjem etter fødsel, og at det krever en større kapasitet og oppfølging og innsats fra jordmødre i kommunene for å møte kravene om at alle fødende skal ha besøk av jordmor først uka etter hjemkomst. Her er noen tall når det gjelder barnevern. Ser utviklingen, og der er til venstre så er nye Larvik, så er det Tønsberg, så er det Forsgrunn, og så er det Skien, og så er det Arendal. Og der ser vi at vi ligger vel i øvre del, men at økningen hos oss har vært mye mindre de senere år enn det vi ser i de andre kommunene. Økningene hos oss kan jo nok i stor grad forklares med at en bolig og Lillegyda ble opprettet i 2016, og at helårseffekten for det slo inn i 2017, og at dette gir økte kostnader i 2017 sammenlignet med 2016. For å se meg på omsorgsplasseringen alene, så fortsetter trenden med reduserte kostnader. Dette til kostbare tiltak som institusjon, og en markant nedgang i beredskapshjem. Det har vært en liten økning i kostnadene til de billige omsorgsplasseringene, som kommunale fosterhjem og annen form for støtte, men den økningen den har vært mye mindre enn langt lavere enn de overvente besparelsene knyttet til de kostbare. Og dette er en bevisst satsing, en jobbing innenfor tjenesten, med fokus på samarbeid med nettverk og familieråd, som metode for å sikre medvirkning, innflytelse og utnyttelse av deres ressurser, som igjen fører til bedre kvalitet på tjenestene, samt lavere kostnader til omsorgsplasseringer og da spesielt beredskapshjem. Så dette gir altså både bedre kvalitet og reduserte kostnader. Så det er en ganske god måte å jobbe på. Larvik ligger høyt blant kommunene i sammenligningsgruppen, når man sammenligner med de andre kommunene. Årsaken er at Larvik kommune har valgt å organisere tjenester knyttet til enslige mindreårige under barnevernet, noe som vil bety at Larvik kommune vil ha høyere kostnader enn kommuner som ikke har valgt en slik ordning. Ser man kostnadene opp mot inntektene knyttet til enslige mindreårige flyktninger, så har denne tjenesten gitt store overskudd de senere år, men det
har, som jeg sa tidligere, det vil og har endret seg, så her må vi drive tilpasning i forhold til kapasitet fremover. Når det gjelder helse og helsestasjon og skolehelsetjeneste per innbygger 0-20 år, vi ser på netto driftsutgifter til forebygging, så ser vi at i Nydalvik at vi i 2017 brukte 2445 kroner, og det ligger en omtrent sånn midt på treet, noe over fostergruppe 13. Regjeringen har over tre år lagt opp til en vekst i frie inntekter til kommunene for å styrke helsestasjoner og skolehelsetjenesten, og disse inntektene er i kommunen, i Larvik kommune, som benyttet å styrke disse tjenester. Men så er det altså, som jeg sa tidligere, utfordringen knyttet med rekruttering, og vi ligger altså, som sagt, noe i underkant av fem årsverk under en statlig dannelse. Det var det jeg hadde tenkt å si om barne- og ungdomstjenester. Da går vi over til kultur, idrett og fritid. Og der er jo, har jeg referert til kulturplanen. Og i kulturplanen så er det disse fire satsingsområdene. Oppvekst, folkehelse, by- og stedsutvikling og frivillige lag og foreninger. Og for å si litt grann om oppvekstområdet og oppvekstløpet først, så det er jo det å styrke kunstfaglig oppvekst- og opplæringsløpet. Det er viktig. Det er veldig mange elever som, jeg vil si alle elever, har gått, har veldig bra utbytte av, også jobbe med de kreative fagene. Så er det det å sikre bred tilgang og god kvalitet på kulturopplevelser og fritidsaktiviteter for barn og unge. Skape et mer inkluderende miljø for utsatte barn og unge ved systematisk og langsiktig arbeid for kunst og kultur som verktøy. Folkehelse. Der har vi et ambisiøst mål å gi alle innbyggere i Larvik kommune mulighet til å delta i fritidsaktiviteter, kunst- og kulturtilbud, uansett hvor de bor, hvor de kommer fra, helse- og funksjonsevne, økonomi og sosiale forhold. Og så er det det å utvikle kultur- og fritidstilbudene som inkluderende møteplasser, preget av mangfold, medvirkning og mestring. Og synliggjøre kultur som en del av folkehelsearbeidet. Når det gjelder kultur som driver i by- og stedsutvikling, så er det det å øke befolkningens trivsel og tilhørighet til Larvik ved bruk av kulturelle virkemidler i stedsutviklingen. Med kultur som drivkraft styrker Larviks stedsidentitet og attraktivitet. Bidrar til økt tilflytning, tiltrekk til næringsliv og tilreisende. Og som det har blitt sagt tidligere, her har Larvik unike forutsetninger for å lykkes. Og så er det dette med å utvikle gode sosiale møteplasser og arenaer for kunst og kultur. Til slutt litt om frivillige lag og foreninger. Larvik kommune mener jeg er, men skal også være en god støttespiller for frivilligheten. Og legge til rette for en sterk og mangfoldig frivillig sektor innen kulturlivet. Vi må styrke kulturnæringene og legge til rette for en økt verdiskapning i kulturnæringsvirksomhet. Vi må legge til rette for at profesjonelle kunstnere har gode arbeidsvilkår i kommunen. Og vi må styrke samarbeidet mellom kommunen og kulturinstitusjonene. Så noen KOSTRA-tall også her. Her er det netto driftsutgifter for kultursektoren per innbygger i kroner. Nye Larvik er jo ikke med, har vi ikke tall for, derfor ser det nederst gamle Larvik på Lardal. Det ser det ut som det tok helt av i Lardal i 2017. Lardal svarer på hva jeg skal si, men jeg har vel gjort såpass mye at det var et ekstraordinære tiltak i 2017. Men vi ser der at vi
bruker penger på kultur i Larvik. Og her det viktig også å være klar over at i kultursektorbegrepet her, så det også idrett og fritid inkludert. Sånn at alle kultur, idrett og fritidstilbud er i dette tallet. Tidligere Larvik kommune har i hele perioden ligget stabilt på et nivå noe over snittet for Kosterøy-gruppe 13. Dette kan ses i sammenheng med en økning innen... jeg skal ikke si noe mer om Larvik. Så det kulturskolen. Besøk på kulturskoler. Korrigerte brutto driftsutgifter per innbygger. Der ser vi også at, at vi har en relativt god tall. Vi har en noe jevn nedgang, ser vi, i perioden 2014-2016. Det som er viktig å være klar over er at lavere netto driftsutgifter isolert har sammenheng med at Larvik kulturskole har et fokus på effektivisering av undervisningstiden til lærerne ved blant annet å etablere gruppeundervisning internt på kulturskolen og eksternt ut i andre enheter samt å innføre kortere kurs med fokus på kvalitet. Sånn at vi ser på flere andre KOSTRA-sammenligninger at, at kulturskolen i Larvik driver mer gruppeundervisning enn det kulturskolen andre steder gjør. Så til slutt innenfor kultur, idrett og fritid, det er besøk i folkebibliotekene. Da ser vi at det har vært noe nedgang. Men at vi, ja, vi har bibliotek som både ligger høyere og lavere enn oss. Det skjer mye spennende innenfor biblioteksektoren nå. Blant annet så er vi kjent med at i Tønsberg at man nå klarer å åpne også biblioteket opp på søndagen. Å ha søndagsholdet. Men vi har jo et slott hovedbibliotek og bibliotekfilialer både i Svarstad og i Stavanger. Så over til Larvik læringssenter. Så ser vi at og en viktig sak som nå kommer til politisk behandling er jo dette med en videre vei for et mulig kunnskapssenter. Og at det nå ligger en konseptsak og en referenssak til politisk behandling som sier noe om, om hva et kunnskapssenter i fremtiden bør og skal inneholde. Så er det dette med omlegging av grunnskole for voksne. At vi må ivareta også den delen av befolkningen som ikke deltar, men som er rett på livslang læring. Det er mange voksne som er utenfor arbeid og utdanning, som har, kan ha krav på fornyet grunnskoleopplæring eller opplæring i grunnleggende ferdigheter. Dette er et område det også tas tak i nå fra staten. Et samarbeidsprosjekt med NAV våren 2018 viser at grunnskoleopplæring er et viktig grunnlag for å komme seg videre i utdanning og arbeid. Og læringssenteret ser på mulighet for å utvikle et utdanningsprogram for denne målgruppa. Livslang læring er jo et veldig sentralt og viktig tema. Når det gjelder KOSTRA-tall innenfor dette området, så ser vi driftsutgifter til voksenopplæring i prosent av samlede netto driftsutgifter. Da ser vi at vi ligger, ligger relativt greit an der også. Denne tabellen viser netto driftsutgifter til voksenopplæring i prosent av Larvik kommunes samlede utgifter. Larvik ligger marginalt over KOSTRA-gruppe 13, men noe lavere enn gjennomsnittet blant sammenligningskommunene. Det har vært relativt stabilt i forhold til andel. Så til netto driftsutgifter per innbygger. Larvik har høyere kostnader enn KOSTRA-gruppe 13 og noe høyere enn gjennomsnittet blant sammenligningskommuner.
Flere av kommunene i gruppe 13 har mindre bosetting relativt sett enn Larvik. Dette forklarer noe av avviket. Så netto driftsutgifter til voksenopplæring per innbygger. Det må nevnes at det er krevende å sammenligne kostnadstallene på voksenopplæringsfeltet, da organisering og regnskapsføring avviker fra kommune til kommune. For å få et kanskje riktigere bilde, så kan man sammenligne Larviks drift med kommuner som er mer lik på voksenopplæringsfeltet. Her ser vi at Larvik ligger relativt lavt og lavere enn gjennomsnittet blant dette utvalget av kommuner. Det ligger på 413,2 per innbygger. Så virksomhet barnehage. Her er det viktig å se på strukturvalg. Altså det kommer, som tidligere nevnt, en barnehagebruksplan til behandling nå i løpet av høsten. Så strukturvalg er viktig, og når vi ser også utfordringene videre fremover i perioden, så vil jo det hele tiden sikkert være et tema som man er nødt til å ta opp jevne mellomrom. Det går både på struktur, men også på eierstruktur. Det er jo også en del av det, den saken som nå kommer til politisk behandling vil si noe om. Så er det dette med digitalisering. Og mange tenker liksom digitalisering inn i barnehage. Skal ikke barna leke mer og sånt? Jo, det skal det. Men skolen har gjennomgått det digitale handskiftet. Det står midt i det. Og nå mener vi at barnehage bør stå for turen. For å få digitalt kompetente voksne, må både kompetansen og utstyr styrkes. Når det gjelder helse og livsmestring, som vi har snakket mye om og trukket frem som ekstremt viktig, så må barns fysiske og psykiske helse legges til grunn for alt arbeidet vi gjør. Dette er et område som virksomheten fortsatt vil ha fokus på fremover. Barnehage har blant annet inngått et samarbeid med barne- og ungdomstjenester og startet opp et felles prosjekt knyttet til barns psykiske helse. Virksomheten har også et samarbeid med kultur, idrett og fritid for å styrke fokuset på voksenevaluering, fysisk aktivitet og lek i barnehagene. Avslutningsvis nevnes det at man også har et fokus på voksenrollen og jobber med å øke kompetansen i forhold til tilknytning og relasjonskompetanse. Og det er et samarbeid med barn og med psykologtjenester. Og til slutt, det er punktet med inkludering. Virksomheten vil utvikle inkluderende barnehagemiljø og aktiviteter som sikrer at alle er med uavhengig av økonomi, etnisitet eller religion, samt utjevne levekårsforskjeller. Virksomheten er blant annet med i et prosjekt som heter Kompetanse og mangfold, hvor man jobber med å styrke foreldresamarbeid i forhold til minoritetsspråklige. For eksempel så har man hjemmebesøk ved barnehageoppstart for å trygge foreldrene. Og dette gjelder spesielt Torstrand og Borgerjord barnehage, som er med i det prosjektet. Når vi ser på fostretall innenfor barnehagen, så er dette korrigert til brutto driftsutgifter i kroner per barn i kommunal barnehage. Og der ser vi at Larvik har hatt en økning i brutto driftsutgifter per barn fra 2016 til 2017. Denne økningen tilskrives først og fremst en reduksjon i antall barn i kommunale barnehager. Det ble redusert med 53. Det blir færre barn å dele kostnaden på, som gir høyere kostnad per barn. Så ser vi nå at andelen som går i de kommunale barnehager varierer fra år til år, og at vi kanskje ser en økning igjen nå ved oppstart nå i høst. Ser man brutto driftsutgifter, så er disse redusert på 8 millioner sammenlignet med 2016. At vi har like, omtrent like høye utgifter som kostnadsgruppe 13. Så er det netto driftsutgifter i barnehagesektoren i prosent av kommunens totale netto driftsutgifter. Og der ser vi at den er synkende. Den er lavere enn alle sammenligningskommuner, og vesentlig lavere enn kostnadsgruppe 13. Det er viktig å være klar over at kostnader til redusert foreldrebetaling inkludert utgjør ca. 7,8 millioner. Og vi er litt usikre på om sammenligningskommunene har lignende ordninger.
Så til slutt, sist men ikke minst, det største området innenfor kultur og oppvekst, skole. Og der ser vi et viktig valg for og det som på en måte gir retningsvalg fremover. Det en ny overordnet del og en ny læreplan. Det skal være gjeldende for skolen fra 2020. Arbeidet med det i gang satt, og den har et sterkt fokus på dette med tidlig innsats og tilpasset opplæring. Skolen styres jo i stor grad av sentralt regelverk og politiske vedtak. Når det gjelder skolens økonomi, ordinær drift er viktig for arbeid med pålagte oppgaver i forhold til elevens skolemiljø og læring. For å oppfylle lærernormen, som du har vedtatt, kreves det endring i forhold til politiske vedtak. Det et politisk vedtak om en ungdomstrinnsatsing, og det vil få konsekvenser for fordelingen av lærerne mellom, av lærere mellom skoler. Det noe vi må ta tak i og se på. Denne endringen vil være gunstig for det med tidlig innsats, men den vil utfordre oss i forhold til arbeidet med tilpasset opplæring og tolæremodellen oppover i tredje. Skolestruktur, det må da følges med på den utviklingen vi har i elevgrunnlaget, hvor disse elevene bor, og vurdere om vi har en struktur som både ivaretar faglig kvalitet og økonomi. Det psykosociale læringsmiljøet er utrolig viktig. Det noe som også vil være stort fokus i skole fremover. Dette med å få gode og kompetente lesere, det viktig, og dette med det digitale hamskiftet. Videre satsing og utvikling der. Når vi ser på KOSTRA-analyse, så når det gjelder brutto- og driftsutgifter til grunnskole, skolelokaler og skoleskyss, så per elev så har det vært en økning sammenlignet med 2016, og dette henger sammen med en ny faglig skole, tilførte midler fra kommunestyret til blant annet skolemateriell og til sikt. Videre så har man fått tilført midler fra utdanningsdirektoratet til økt lærertetthet. Så det har vært, og det også synlig her, en satsing på skole. Men den Larvik ligger fortsatt lavest blant alle sammenligningskommunene, men ligger noe over KOSTRA-gruppe 13. Så det et utvik på stramme økonomiske rammer i Larvik-skolen. Og da denne her også viktig å se på. Her ser vi, kostnaden per elev. Vi ser antall elever, vi ser antall skoler, og vi ser gjennomsnitt antall elever per skole. Og dette tall som hentet fra skoleporten og ESI, gir et sammenligningsgrunnlag med et utvalg av kommuner i KOSTRA-gruppe 13. Det kun tall til og med 2016 som tilgjengelig her. Som vi også så på det forrige livsbildet, så ligger Larvik lavest på livsutgifter per elev. Og som nevnt så gir dette et uttrykk for stramme økonomiske rammer. Ser vi for eksempel på Larvik i forhold til Moss kommune, så har Moss tilnærmet samme driftsutgift per elev som Larvik, men Moss kommune har betydelig større skoler og har mye mindre utgifter til skoleskyss. Bare utgiftene til skoleskyss utgjør ca. 10 millioner kroner i Larvik. Så det jo da, uten at jeg har detaljkunnskap om Moss, så kan det Moss være en mindre kommune i areal og geografisk utstrekning. Sånn at det har jo selvfølgelig noe å si for en skolestruktur. Men dette noe som kanskje vil være viktig å følge med på og gjøre vurderinger fremover. Fordi at ser vi på antall elever i forhold til antall skoler i kommunene, så har Larvik færre elever per skole, sett i forhold til de kommunene vi sammenligner oss med.
sett, uten å trekke inn dette med betydningen for et lokalmiljø å ha en skole, så vil det økonomisk sett være mer kostnadseffektivt med en stor skole enn flere små skoler. At man oppnår stordriftsfordeler. Ja, det var det jeg hadde tenkt å...